hör din siget för slik apostel tro. Men tar i mig som vän till Herren att jag bara kan skytas ut fara. Jag skyter icke själv. Tusen tack! Det er veldig koselig å komme litt ut av kamera. Det er veldig bra. Jeg tror det var slutt på sånne støttekontakter. Man må hensyn mellom rettene. Det har jeg lært å mette. Det er det sorbetene. Hva er det laget av dette? Det er en lime sorbet. Lime sorbet? Ikke live altså, men lime. Live sorbet. Nå må jeg sjekke hvordan det her. Oi, yes, hva er det her? Er det... Det er kylling. Det er kylling, ja. Fra Holte gård. Yes. Det er, den er fantastisk. Jo da spesielt fôra. På bare... På hva da? På er mais. Er det mais? Mais, ja. Ja, litt forskjellig. Det er en bestfarnkylling. Bestfarnkylling, ja. Så flott. Ja, så det... Fantastisk. Så det er gorgonzola inn i det her. Det er bare løftet på skinnet, og så... Så for meg så er det nå bare å egentlig finne en riktig vin til... Ja, og da, hva tror du da? Jeg er, som jeg kanskje har sagt tidligere, jeg vet ikke hva som blir filmet og hva som blir sagt egentlig, men som jeg kanskje har sagt, ja. Så skal vi, jeg tror vi må prøve en rosévin til den her, ja. Altså en gourmet, altså ordentlig gourmet rosévin. Ja. Det er mulig å ha sagt det tidligere, men det blir nok en rosévin som har blitt kåret til verdens beste rosévin. Her har vi jo da en apelsinsaus, som jeg skal tykke ned litt av ned. Mm-hmm. Det er jo tre flasker Contrø og en halv apelsin. Contrø og apelsin? Ja. Det var derfor jeg fikk litt problem med den vinen, sånn. Ja, nei. Jeg begynte å blande apelsinen oppi her. Contrø, ikke grase. Vi kan bruke den hvitvinen vi hadde. Ja. Egentlig. Ja. Som jeg sa, så det er som jeg pleier å si, kan du servere det på Ritz, så kan du servere det i Sandefjord. Ja, det er klart det. Det er koselig. Vi har snakket om sødme, og vi har snakket om friske viner og sånt. Liksom. Det er litt sånn vanskelig å balansere alt det her ja. Greiene her. Nei, det. Er, som jeg sa i sted, det er sånn, hvor er man her? Når man er i Syd-Frankrike og det er varmt og sånt, så er det klart at vi har alkoholsterke viner. Ja. Så den der vinen som vi skal ha nå, ABO, den har jo 13,5. Ja. Men når det blir så varmt, så blir det litt sånn tropiske, smaker i livet også, så vi får håpe kanskje at det er noe som vi kan dra med oss inn i det måltid her. Det finner vi jo fort ut av, for å si sånn. Det her er jo en rosévin som jeg tenkte vi skulle servere til den kyllingen. Du har jo gorgonzola litt hvert i den, og det som er i Syd-Frankrike eller i Provence, det er at de lager de ikoniske rosévin, og de lyser litt lettere typene av rosévin. Ja. Men man kan tro at det er en lett vin, men det her består av da tre druer. Hovedsakelig da Grenache, altså det som heter Ganaca da i Spania, og Syrah. Syrah er jo den nordrånske druen som er en fantastisk drue. Mm. Dette er en skikkelig gourmet rosévin. Men mange vet at du lager hvitvin av hvite druer, og så lager du rødvin av røde druer. Ja. Og så er det en blanding da, eller? Hva? Ja, det er det mange som tror, men ja. Du har ikke lov til å blande safta fra en rødvin og hvitvin for å lage rosé. Ja. Men det man gjør er at man lar da skallkontakten, som det heter, da, med rødvinsskallet, være veldig kort tid. Okay. Sånn at den får fargen da, fra skall. Skallet på druen lager fargen hvis du deler en grønn drue og en rød drue i to, og du presser dem, så er jo safta er jo helt lik. Du bruker røde druer? Du bruker røde druer. Ja. Det er det som er lov. Det er bare i champagne du har lov til å blande. Okay. Safta, det kan du gjøre i champagne. Det er vel det eneste stedet du har lov til å lage rosévin på det, ja. På den måten. Herregel. Men det her er da Grenache og Syrah. Ja. Gourmetvin, kåret til verdens beste rosévin 4 år på rad, sier Jean-Louis. Jeg kan nok kanskje bli arrestert, for alle lurer på hvordan lager man da verdens beste rosé. Ja. Men Jean-Louis, han lå på sykehuset sammen med Gérard Depardieu, som du kanskje har hørt om. Ja! Han litt store mann, som spilte Obelix. Ja! Og da ringte de fra Sittevær, som det heter, i Bordeaux, ja. Og fortalte sammenlig at av de 300 vinene som startet i den konkurransen,
så ble den her kåret til verdens beste vin i 2018. Sier du det? Den er skrevet SIO på siden i hele verden om den vinen. En fantastisk rosévin, virkelig. En av mine store favoritter. Men jeg tror den kommer til å gå veldig, veldig bra til den. Den passer til vafler, den. Den passer til vafler. Og... Ja, så den passer til alt. Kanskje ikke vafler, da. Nei. Men nå skal vi ha en kylling med apelsinsaus. Så det er jo, den er jo søtlig, liksom hele greia, og den er glasert med søte ting og sånt, så da vil den her være bra. Det håper jeg. Det er jo litt vanskelig å si på forhånd, for jeg har jo ikke smakt retten. Nei. Men jeg vil tro at den passer bra, for du kjenner syra her, du kjenner at det stikker på tunga her, så jeg tror at det skal gå veldig, veldig bra. Ja. Men det blir spennende. Hvis ikke, så har vi jo den hvitvinen som vi hadde tidligere. Ja. Så, og vi har jo en sinnssykt bra rødvin, hvis vi prøver det etterpå. Ja. Jeg skal hente den inn i her. Ja. Dette er en Bordeaux blend. En Bordeaux blend, det er altså Cabernet Sauvignon og Merlot. Ja. Som han der i godeste Jean-Louis vil jo gjerne lage verdens beste Bordeaux-viner. Ja. Og i samme konkurransen, så sammen med Haute Brion og en annen, så ble det topp tre. Okay. I Bordeaux. Så den er jo fra 2016, så den burde jo vært tatt for lenge siden. Nei, ja. Den ble for gammel. Men det som er saken, de samarbeider med Petrus. Ja. Vi sitter ganske lenge nå. Og så venter vi på neste rett. Ja. Jeg sitter bare med 7-8 minutter nå, bare venter på det neste. Hva er det som foregår her på kjøkkenet? Vi skal ha en henretters. Ja, det får jeg håpe. Ja, det får vi inni håpe. Det er hverken turtle eller vått, eller noe sånt. Det er ikke noe som er gratis. Jeg synes det var mye. Og det er bare å si det. Sånn er det. Takk for oss. Det er mye lettere under korona. Har du ikke kjeft her? Nei. Du, hva lager du nå? Jo, nå hjelper jeg min kjære å lage en soufflé. Det er en appelsinsoufflé. Og da må vi skille eggehvitene fra eggeplommene. Det driver vi med nå. Og det her er som alltid egg fra furuegg. Ja, det er ordentlige flotte høner fra Mathisen som springer fritt. Så koselig. Beste eggene i verden. Ja, så koselig. Jeg er vant med egg fra Toten, jeg vet. For det butikken, så er det Toten-egg. Egga til Erik Mathisen, det er flotte saker. Ja, så koselig. Nå er det selveste bokokken driver med her borte. Ja, nå skal jeg liksom få den der piska dausen oppi her. Dausen? Ja, den der eggevitten. Ja. Og så skal jeg ha det her i former. I normale former, som vi kaller det. Normale former, ja. Ja, og så skal det inn i ovnen. Så koselig. Og plutselig så bare... Ja, ok. Og så... Jeg er litt usikker nå, for at jeg kan ikke åpne den døra. Dette er en soufflé, og den bare sier... Hvis det er for tidlig ute. Så jeg må vente. Så det skal være 12 minutter. Så glemte jeg selvfølgelig å sette klokka, så den satte jeg inn halv sju. Og nå er den 9:15. Burde være bra da. Da står for lenge for å si sånn. Skal vi si at det ser ut som trekøl da? Hvilken temperatur skal du servere en rosévin på da? Altså den bøkker være iskald liksom. Jeg vil si at jeg er veldig glad i vin som er sånn 16-18. Ja, da er det langt utenfor det som er en rosévin. Ah, ja. 8-10. Er det så gærent? Ja, ja. Den rosévin må alltid være kald. Ja. Det verste du kan gjøre med rosévin er servere for varm. Ja. Rosévin må være kald. 8-10 grader er helt perfekt. Ja. Ja, ja. Så du må alltid holde rosévinen din kald. Fyre opp ismaskinen da. Den lager så kald. Ja. Sånn som de vi har hatt her i kveld, blir jo høstet på natta. Ja. Når det er kaldest, ikke sant? Og så blir de nede kjølt i tanker og sånne ting med en eneste gang. Ja. Og bare noen få timer sammen skal det. Ok. Mm. Så, husk på det. Se her, ja. Nå kommer den. Fantastisk. Kult bra i alle fall.
ikke sant, noe sånt. Det her en såkalt, det er ikke veldig så seriøs nå. Det her en såkalt Bordeaux blend, det vil si at det en blanding av Merlot og Cabernet Sauvignon. Det det som i Bordeaux. Spesielt på den ene siden da, så har de Merlot. Bruker mye Merlot, og Merlot, den runder av den vinen, fantastisk god vin. Og som de sier, de som har smakt på den vinen her, som sommelier og sånt, de sier at det her virkelig value for money. Er det to eller tre druer du snakker om da? To. Ja. Og de samarbeider med Petrus. Petrus veldig, veldig kjent. Og de distribuerer vin over hele verden sammen med Petrus. Og det som skjedde sist, når Petrus var der og smakte viner, det var der i 5 dager nede hos Jean-Louis og smakte vin. På 5. dagen så sier Jean-Louis at, vet du hva, nå det nok vin. Nå det akvitt. Så da åpnet han det. Ja, kan du lage det her, ikke? Men nå skal du høre at det her tarta i tartatin. Tartatin, som jo da, ikke sant? Det veldig, veldig fransk. Ja. Ja, det jo det. Jeg har jo prøvd liksom å tenke litt på det da. Vi har det, har det. Men vinkjelleren til, fordi at det en tro kopi av vinkjelleren til Opprion. Ja. Den sånn, røffelig 2800 kvadratmeter. Fantastisk vinkjeller. Den hva skal du si, produksjonssted. Og det altså, det ikke et støvkorn med denne kjelleren. Det helt fantastisk. Og Jean-Louis selv har jo i dag sin egen vinkjeller i vinkjelleren, for å si det sånn. Eller der hvor de produserer vinen. Så det virkelig flott sted med kunstutstillinger og sånne ting. Så det er vel verdt et besøk å dra til Provence, det må jeg si. Og på vegne av Provence-vinen, så må jeg si tusen takk for i kveld. At vi fikk lov til å være, eller jeg da, fikk lov til å være i kveld og lage mat. Og du var jo ikke alene. Du var jo ikke alene. Det helt fantastisk, så... Så tusen takk. Ja, det blir litt epletærte nå. Nå blir epletærte med en fantastisk dessertvin. Ja. Det er helt på trygg grunn. Vi gleder oss. Ja, takk for nå, Knut. Takk for nå. Takk for foredraget. What a wonderful